Ja, da skal vi fortsette med rette linjer, og i denne leksjonen her så skal vi se på hvordan vi kan bruke digitale verktøy, nærmere bestemt programmet GeoGebra, som alle har på PC-ene sine. Vi skal gjøre det ved hjelp av et eksempel. Vi fortsetter med det eksempelet med Ann-Jørgen som vi jobbet litt med sist gang. Der var det Jørgen som selger aviser fra dør til dør, og han får 5 kroner per avis, i tillegg til en fast lønn på 200 kroner hver søndag. Og sist så fant vi at det kunne vi uttrykke ved hjelp av en formel, som vi utledet, eller som vi lagde sist gang, og det var y lik 5 ganger x pluss 200. Vi hadde 3 oppgaver sist gang, A, B og C, til det eksempelet her. Og nå har jeg føyd på 2 oppgaver til, som vi skal løse både ved regning og ved hjelp av GeoGebra. Den første oppgaven er at en søndag solgte Jørgen 20 aviser. Vis grafisk og ved regning hvor mye han tjente da. Og vise grafisk, det betyr at vi skal tegne en graf og finne svaret ved hjelp av grafen. Og regning, det betyr at vi skal regne det ut. Og den andre oppgaven, oppgave E, en annen søndag tjente Jørgen 400 kroner. Og da skal vi jo vise grafisk og ved regning hvor mange aviser han solgte da. Så da kan vi jo prøve å begynne å finne svar på det her. Først så regner vi ut svarene, tenker jeg. Det første spørsmålet, oppgave D. Da vet vi at Jørgen solgte 20 aviser. Og i den formelen som vi brukte sist gang, så fant vi at x, det var antall aviser. Da betyr det at vi må ta 20 i stedet for x i formelen vår. Så da kan vi skrive y er lik, vil jeg helst ta en liten y, 5 gange 20 pluss 200. Og 5 gange 20, det er jo 100, og 100 pluss 200, det blir 300 kroner tjente da Jørgen den søndagen. Men så var det neste søndag. Da tjente Jørgen 400 kroner. Det står ikke noe om hvor mange aviser han solgte, men han tjente 400 kroner. Og da skal vi finne ut hvor mange aviser han solgte. Avisene, det var x, og y, det var det han tjente alt i alt. Da må vi i denne oppgaven her bytte ut y med 400 kroner. Da kan vi skrive opp uttrykket på nytt, men i stedet for y så skriver jeg 400, og det var lik 5x pluss 200. Da har vi en ligning som vi må løse, og da kan vi jo like gjerne ta og snu om litt på det uttrykket her, sånn at det blir litt finere. Hvis jeg tar og bare bytter plass nå på det som står på hver sin side av likhetstegnet, så skriver jeg 5x pluss 200 her, er lik 400 på andre siden. Ja, det er sånn. 1000 var litt mye. Nå har jeg bare byttet det som står på den ene siden over til den andre siden og motsatt. Det kan vi gjøre hvis vi vil, det er lov. Så skal vi sortere x-ene på den ene siden og tallene på den andre. Og da blir det jo stående her da, 5x på den ene siden, og så flytter vi 200 over til den andre. Og da får vi 400 som stod der fra før, minus 200. 5x er lik
400 minus 200, det blir 200, så 5x er lik 200. Og så må vi bli kvitt 5-tallet foran x. Og det har vi jobbet en del med nå, så da vet dere at da må vi dele på 5 på begge sider. Da blir det ikke så veldig fint det her når jeg skriver det sånn, men jeg gjør det nå likevel, sånn at jeg ikke knoter for mye her. 5x delt på 5, da vet vi at vi kan stryke 5-tallet, sånn at x blir alene. Og 200 delt på 5, det er jo 40. Da har vi funnet svaret til de to oppgavene ved regning. Når vi har brukt den formelen eller uttrykket for den rette linja. Men nå skal vi da løse den oppgaven her grafisk. Og da skal vi bruke programmet GeoGebra 4. Det har dere installert på PC-en deres alle sammen. Og det skal vi jobbe en del med i matematikk. Det er et veldig godt program til å tegne grafer. Og, ja. Her har vi programmet. Når vi starter opp så ser det sånn ut. Nå har jeg litt mindre vindu. Vanligvis ville jeg jo hatt det over hele skjermen. Men når jeg lager videoen her så må jeg la vinduet bli litt mindre sånn at dere kan se hva jeg gjør. Når vi skal tegne en graf i GeoGebra, da kan vi bruke det feltet som står her nederst. Her står det skriv inn. Og her kan vi skrive inn akkurat sånn som vi ville ha gjort ellers. Så det jeg gjør nå er at jeg skriver inn den formelen som vi hadde i sted, eller ligningen for den rette linja. Det var y er lik 5x, da bruker jeg bare tegnene på tastaturet, pluss 200. Når vi har skrevet ferdig, så trykker vi Enter, og så skal vi se hva som skjer. Ja, det kom ikke opp noen graf, men det skal jeg forklare hvorfor. Her oppe ser vi at det har kommet opp ligningen for den rette linja, men grafen ser vi ikke her. Men da må vi se på aksene. X-aksen den går fra minus 4 til 6, og y-aksen går fra minus 2 til 6. Og vi vet jo at lønna til Jørgen starter på 200, så vi må jo egentlig mye lenger opp her på y-aksen og lenger bort på x-aksen. Da kan vi bruke den knappen her, flytt grafikkfelt-knappen. Og så kan jeg ta tak i en akse, og så kan jeg dra den. Der kom grafen opp. Da kan jeg også dra x-aksen, sånn at vi kommer opp til for eksempel 50 på x. X var jo antall aviser, så da vil det her bety 50 aviser. Så kan det også være greit å flytte det vinduet, eller flytte hele koordinatsystemet, sånn at vi ikke slipper å se de negative aksene. Da kan vi gjøre sånn. Så kan vi fininnstille litt her. Nå vil jeg ha med opp til 50. På x, og så vil jeg ha her sånn at jeg ser hele grafen, hele veien bort til 50. Ruter har vi ikke enda, men hvis jeg høyreklikker, så kan jeg trykke på rutenett, da får vi opp et rutenett. Da blir det litt lettere å lese grafen. Hvis vi synes at teksten og tallene er litt små, så går det an å forstørre fontene. Det gjør vi på innstillinger og fontstørrelse. Da kan for eksempel 20 være et greit valg. Nå må jeg bare sjekke at det faktisk ble 20. Det ble 16. Nå velger jeg 20. Da ser jeg at grafikkfeltet flyttet seg litt igjen, eller koordinatsystemet, så da bare justerer jeg her. Sånn. Og sånn, så ser vi hele grafen. Der. Hvis vi synes at vi kunne trenge flere punkter langs aksen her, så kan vi høyreklikke, velge grafikkfelt. Her kan vi velge avstanden mellom punktene på aksen, og nå har jeg valgt y-akse.
oppe, og starter her oppe. Så kan vi velge litt generelt for koordinatsystemet, så kan vi velge innstillinger på x-aksen og på y-aksen, og innstillinger for rutenettet. Nå skal jeg velge endre innstillingene på y-aksen, for jeg vil ha 50 i avstand mellom hver strek på aksen, sånn at jeg får litt flere streker. Da ser vi at da har vi fått opp litt flere punkter oppover aksen her, sånn at det blir litt lettere å lese av senere. Alt det jeg gjør nå, gjør jeg fordi at grafikkfeltet her, det skal vi etterpå enten kopiere over i et Word-dokument, eller bare skrive ut sånn som det er. Og da vil vi ikke få med noe annet av det som er rundt, vi vil bare få med det som er inne i den ruta her, som heter grafikkfelt. Og da må alle opplysningene vi trenger være inni der. For når vi har en prøve, og skal gi svar på oppgaver på den prøven, da er det viktig at den grafen vi legger ved er så tydelig og god som mulig. Så nå har vi fått tegnet grafen, og vi har fått stilt inn aksene og lagt på rutenett. Så nå skal vi gå tilbake og se på de oppgavene som vi hadde i stad. Den første oppgaven vi hadde var en søndag solgte Jørgen 20 aviser. Og vi skal vise grafisk hvor mye han tjente da. 20 aviser, det er jo bortover x-aksen. X var aviser. Da må vi få en eller annen måte å lese av det punktet her. Vi ser jo allerede nå at vi kan lese av punktet her 20. Det gir oss 300 kroner i inntekter. Men for å gjøre det enda mer nøyaktig og vise at vi virkelig har skjønt svaret vårt, så kan vi også skrive inn her nede i innskrivingsfeltet, kan vi skrive inn x lik 20. Da tegner GeoGebra opp en graf til oss, som er en rett strek da, i x lik 20. Så kan jeg velge her å tegne, sette av et punkt. For å få opp den menyen, så trykker jeg på den lille trekanten her. Og så vil jeg velge nå skjæring mellom to objekt, for å få et punkt akkurat der hvor de to linjene krysser hverandre, og det er her. Nå står det A her, men det her er jo ikke svar på spørsmål A, det her er svar på spørsmål D. Da kan jeg høyreklikke her, velge egenskaper for punktet, og så kan jeg skrive inn en annen objekttekst her, for eksempel D, parentes. Så kan jeg velge her å vise objekttekst. Da ser vi at det står D her, så da vil det være svar på oppgave D. Jeg kan kanskje også skrive på enda litt mer. D, og så kan jeg skrive for eksempel koordinatene til punktet. 20,300. Og lukk. Da har vi fått opp alle opplysninger vi trenger for det punktet, så kan vi heller skrive en mer utfyllende tekst, enten på arken etter at vi har skrevet ut, kan vi skrive med pen, eller vi kan skrive ut i et Word-dokument og skrive litt tekst i Word-dokumentet. Den andre oppgaven vi skulle løse, det var en søndag tjente Jørgen 400 kroner, vis grafisk hvor mange aviser han solgte da. Og 400 kroner, det finner vi jo langs y-aksen. Da kan vi skrive inn y lik 400. Så trykker vi på enter. Da ser vi at da får vi en strek her. Og da er det det punktet her som er interessant. Da ser vi at Jørgen tjente 40 aviser, solgte 40 aviser, når han tjente 400 kroner. Vi velger det samme her, skjæring mellom to objekter for å merke av det punktet. Og så høyreklikker jeg på punktet, åpner egenskaper og skriver inn en objekttekst. Dette var svar på oppgave E. Her har vi punktet 40, 400. Så må vi huske å vise objekttekst her. Så har jeg flyttet litt på den så den syns godt.
Da har vi svart på oppgavene. To små ting til slutt, som også kan være greit å ha med på selve grafen. Hvis jeg høyreklikker på grafen, så kan jeg velge her å vise verdi. Vi ser at her har vi verdi, er formelen til den rette linja. Hvis jeg viser verdi her, så dukker den formelen opp. Og den kan være fin å ha med også på en utskrift. Og så vil vi også skrive hva slags akse det er. Og da velger jeg... Nå så ikke dere hva jeg gjorde. Da høyreklikker jeg. Velger grafikkfelt 1, sånn som vi hadde i sted. Og på x-aksen, så går det an nå å ha et navn på aksen. Og x-aksen heter jo x, og det her var aviser. Da ser vi at da får vi navn på aksen her. Så gjør jeg det samme en gang til, men på y-aksen. Den heter y. Og her var det kroner. Da får vi det opp der. Nå har vi fått med alle opplysningene vi trenger i grafikkfeltet. Og da skal jeg vise dere raskt hvordan vi kan skrive ut grafikkfeltet til slutt. Da velger vi fil og forhåndsvis utskrift. Da skal jeg forminske her den ruta her, sånn at dere kan se der. Og da blir det ofte sånn. Den kommer i skala 1-1. Så da må vi prøve oss litt fram og endre her. Prøve 20. Nei, det var noe litt voldsomt. 1-5 da. Det var litt lite. 1-3 kanskje. Da begynner det å ligne noen ting. Da ser vi at vi får med hele bildet, og det her vil nå komme på et stort A4-ark. Så skriver vi inn en titel. Det her var for eksempel oppgave 4 på en prøve, og den er laget av Johanna Sekse. Når vi har skrevet inn det, så vil det her bli skrevet ut på et A4-ark. Da kan vi trykke på skriv ut og gå og hente det i skriveren. Da håper jeg at dere vil prøve dere litt på GeoGebra selv. Vi skal jobbe en del med GeoGebra i matematikk. Så jo tidligere dere blir kjent med programmet, jo bedre er det. Lykke til!